Ja, for deg som fyller ditt år, ja, se, vil vi gratulere. Alle i ring omkring deg, de står og ser, nå vil vi marsjere. Bukken ikke, nei, og snu oss omkring, danse for deg med hopp og sprett og spring. Se deg av alle, alle gode ting, og si meg så, hva vil du mere? Gratulere! Gamle mann!